å se dere. Så fint å kunne være her. Nå så jeg ikke Roa der før I stad, men det var fint der. Og alle sammen må nyte det blikket litt, for det her jo som å komme hjem. Og komme til baptistkirken. Her skjønner dere hva jeg sier òg. For her kan jeg jo snakke så breit jeg bare vil. I Stavanger, hvis jeg sier rært, så sier de rært rett etterpå. Fordi at de syns det et veldig rært ord. Men dere skjønner jo ordet rært. I alle fall så detter du inn masse minner da, I livet mitt når jeg står her nå og ser dere og mye baptistkirka I Arendal. Og så tenker jeg tilbake på liksom hvor langt tilbake I tid var det til at jeg var her. Så syns jeg kan minnes at mitt første møte med baptisten I Arendal det var når jeg var på leir kanskje som 11-åring på Vegårseia. Og så første gangen jeg skulle til baptistkirka, da var det på speidermøte. Da var jeg hos Maren nede på østerdelen av Tromøya, så skulle vi inn på speideren. Men jeg kom ikke på speideren den dagen, for at jeg begynte å slåss med broren min før jeg skulle dit, så jeg brakk kragebeinet, så jeg var på legevakta I stedet. Det var første gangen jeg skulle være I kirka, og så ble jeg invitert til da gamle kirka I Vestergate, og der var jeg nok som 13-åring. Og da stiftet jeg bekjennskap med baptistkirka. Og da gikk det bare, skal vi se, år etterpå, tror jeg. Da ble jeg overkjørt av bussen på Tromøya. Og da lå jeg på sykehuset nesten en måned. Og da husker jeg en sa det, at vi I baptistkirka, vi ber for deg der, Frode. Og det var sånn at mitt møte med menigheten, og det å være noe mer enn bare fellesskap, det var noen som brydde seg. Så det var veldig, veldig fint å vokse opp, synes jeg da, I denne menigheten, og nå pastor I Stavanger Baptistmenighet. Så Gud god. Jeg husker en gang vi fikk tillit til å male ungdomsrommet nede I Vestergate, og da malte vi hele rommet svart. Ja, og så satte vi noen stjerner på da, som vi skulle lyse opp, og det må ha vært et sjokk når menigheten skulle opp der og se hva ungdommen hadde gjort. Og så husker jeg da vi kom opp I Vestergate der, så inne I den der gangen du kom opp der, så var det sånn at det var sånn innsamling til den nye kirke I Engekjærveien. Og så var det sånn at for hvert år som gikk, så steig liksom innsamlede midler. Og så til slutt så da bygde den denne kirka her da, som har vært mitt åndelige hjem I mange, mange år. Skal vi ta og takke Gud og be sammen. Kjære Jesus, jeg takker deg, Herre, for fellesskap med de hellige, Herre. Jeg takker deg, Jesus, for at du har en plan med våre liv, og at du hjelper oss til å se hva som det viktigste I livet, Jesus. Jeg takker deg, Herre, for din trofasthet, at den uten sidestykke, Jesus. Takk for det at du her, og at vi kan bruke denne formiddagen, Jesus, og denne søndagen til å bli enda bedre kjent med deg. I Jesu navn. Amen. Da Unni spurte om jeg kunne tale, så kan du si noe om 17. mai. Ja, det skal jeg hjemme gjøre, sa jeg, men det blir ikke så veldig mye, Unni. Jeg må skuffe deg på det, men jeg skal si litt om flagget vårt. Og nå var jo jeg så heldig at Aron kom til meg med et flagg, og alle vet jo hvordan det norske flagget ser ut, med de fargene vi har, med korset I midten, og så de hvite striper, og så det rødt. Og så her fant jeg ut av det at det flagget vi kjenner I dag, det ble vedtatt på Stortinget 17. mai 1821, og det Fredrik Meltzer som har da utformet det flagget. I 1899 så ble det lov å bruke flagget, og etter unionsutløsninga I 1905 så ble det det offisielle norske flagget, sånn som vi kjenner det I dag. Sånn det med det flagget. Og så det dette med fargene. Det jo litt sånn interessant I forhold til oss som nasjonalitet, hva vi forbinder med de fargene. Og da det ifølge da denne internettsiden som jeg har funnet på, da, så fargene symboliserer norsk natur og historie. Og den blå, det himmelen, det hvite snøen, og det røde, hellige Olavs Haraldssons blod fra slaget på Stiklestad. Så det liksom, det det som tanken bak fargene da. Men når jeg ser på flagget, så tenker jeg litt på fedre og mødres kamp. Jeg tenker ikke så mye på Olav den Hellige, han var jo Olav den Hellige, men at mødrene og fedrene våre har bygd landet, det tenker jeg på. Og Norge var jo et karrig land, og det har jo vært stein, og de har jo jobbet på åkrene og pløyd opp, og det sikkert blødd der, og så har det vært noen kriger og sånn også. Så fedrene og mødrene, de har lidd for det vi har I dag.
Og så tenker jeg på det hvite, så tenker jeg på snø og kulde, men også på frihet. At vi har en frihet, men sånn har det ikke alltid vært. I hant. Vi vet Hans Nilsen Hauge, han ved det jubileum på han nå i år, og han ble jo forfulgt av kirka, han hadde ikke frihet til å forkynne evangeliet, så det har ikke vært alltid frihet å være født i Norge. Men det blå, det var himmel og hav, og så tenker jeg jo da at det litt grann med at vi et kongedømme da, de har liksom blått blod. Men så det da dette med korset, at vi en kristen nasjon. Ja, og da det liksom det, hvor mange det ja, nordmenn i dag som går til kirka akkurat nå denne formiddagen, tror du, som kunne ha gått? Det en ganske minimal del av norske befolkning som går til kirka og har et levende fellesskap med andre brødre og søstre, som jobber aktivt for andre frelser, andre sjeles frelser. Men det det største trosamfunnet i Norge. Og så tenker jeg, hvis vi skulle hatt noe som forent oss som folk, annet enn korset i flagget, hva hadde det blitt da? Hadde det blitt sleipen eller en oljeplattform, fordi at vi har fått så mye rikdom ifra olje? Hadde det vært en oljelampe? Hadde det vært ski? Hadde det vært staven til Oddvar Brå som var brukt i to, for alle snakker om den fra tid til annen? Eller andre ting? Så tenker jeg at de kan gjøre akkurat hva de vil. Men for meg så vil det være korset i flagget som vil være mitt flagg resten av mitt liv. Og hvis det skulle bli sånn i vårt land at det korset skulle forsvinne ut av vårt flagg, så vil ikke det nye flagget være mitt flagg. Da vil det gamle flagget være mitt flagg. Og da tenker jeg det at når det begynner og flaggene skal flagges i morgen, så vil jeg at vi alle sammen skal tenke på at når vi ser det røde, da ser vi Jesu lidelse og død. Da ser vi Hanses offer på Golgata. Når vi ser alt det røde som det norske flagget, la oss tenke på Jesus. Og når vi ser da dette blå korset tydelig i deg, la oss tenke på det at vi har fått nytt liv og nytt håp, alle mann. La oss tenke på at det blå kan være et symbol på dåpen. At vi gravlegger det gamle, og så står vi opp et nytt liv med han. La oss tenke på det at dåpen betyr noe. La oss tenke på det at vi som kristne har fått et nytt liv og nytt håp. Og når vi ser det hvite, så la oss tenke på den hellige ånd som skal hjelpe oss til å leve livet med Jesus. La oss tenke på det at vi er rene i Jesu blod. Ikke på grunn av vår fortreffelighet eller fordi at vi fikk allting til, men fordi at vi er nåde av frelst ved tro. Så i morgen når flagget vøyer, ja, så ja, vi elsker dette landet. Ja, takk og lov for at vi har den friheten. Men vi har et annet hjemland. Så jeg vil ikke at nasjonalismen skal ta oss. Jeg vil at vi skal være glad for at vi har borgerskap i himmelen. Det må være det absolutt viktigste for oss kristne. Og skal vi be for konge og regjering, sånn som det står, så skal vi be for landet vårt, og så må vi be om at ikke pendelen går enda lengre vekk fra Gud enn allerede gått, og så heller komme tilbake til Gud. Norge tilbake til Gud vil være et mål, tenker jeg da. Jeg snakket litt om at jeg vokste opp i kirke her, og vi sang en sang faktisk. Alle husker kanskje den. Jeg en fremmed på jorden, mitt hjem oppe i himmelen der skal jeg snarlig få skue, min frelsemann Jesu kjær. Så det handler om å ha fokus på det som kommer. Da vil du også kunne tåle mer motstand på det som her. For da har du noe bedre i vente. Ja, og det jo det som håpets Gud. Han gir oss muligheter til å tenke at det beste ligger foran oss. Ja, så at vi kan godt kalle det for Jammerdalen mange måter, og at vi her på jordkloden og har det sånn som vi har det, og det masse utfordringer. Nå det konflikt i Israel igjen, og vi ser jo hvordan pressebilder sånn er ensatet går over på den ene siden. Så jeg vil si så mye om det. Men vi kan ha det bra her også. Ikke sant? Vi må ikke tenke det at ting skal være dårlig for dårlighetens skyld. Vi må tenke at vi kan ha det bra. Vi kan jobbe for at andre mennesker skal ha det bra. Det som jeg hadde håpet på at vi skulle kanskje få en liten smakebit på i dag, det dette her med forventningene til det som kommer.
For nå snakket han, nå var det Kai Tore, nei, Carl Tore, ja. Carl Tore, unnskyld at jeg ikke husker navnet ditt, men det vi har ikke hilst på henne så veldig mye. Carl Tore, han snakket om dette med profetiene, at her er det, skal ikke en eneste tøddel få gå, I forhold til profetiene og sånn. Og da lurer jeg på, har vi forventninger til de profetiene som vi vet om, som ikke oppfylt enda? Ja, for det står jo profetier her som ikke oppfylt enda. Og jeg skal komme inn på en eldre mann som et forbilde for meg, som klarte etter mange år å opprettholde troen og forventningene på at profetien som var eldgammel, den skulle oppfylles I hans tid. Men nå skal jeg lese om det siste som står I Bibelen I forhold til hva vi vet om at Jesus kommer igjen. Det er det siste vi vet som skrevet ned, og det skrevet av da Johannes, disiplen til Jesus, på øya Patmos, som ligger den østlige delen av Egeahavet, og det skrevet der på slutten, eller på rundt 70-tallet, eller sånn etter at Jesus ble født. Jeg vet ikke helt sikkert, men sånn rundt om der. Og Johannes han den siste gjenlevende disiplen, og han den eneste som dør en naturlig død I alderdom, men da I fangenskap. Altså da Johannes. Skal vi lese det som står I Johannes oppenbaring, kapittel 22, vers 16-21. Det kunne I grunnen like gjerne hette Jesus oppenbaring, for det jo Jesus som åpenbarer seg for Johannes. Men nå får vi liksom de siste ordene som Jesus da sier, som står I Bibelen, som da står I Johannes oppenbaring, kapittel 22, vers 16-21. Jeg, Jesus, har sendt min engel for å vitne om dette for dere I menighetene. Jeg Davids rotskudd og ett, den klare morgenstjernen. Ånden og bruden sier, kom, og den som hører det skal si, kom. Den som tørster skal komme, og den som vil skal få livets vann som gave. Jeg vitner for enhver som hører ordene I denne profetiske boken. Om noen legger noe til, skal Gud legge på ham de plagene som det skrevet om I denne boken. Om noen trekker noe fra ordene I denne profetiske boken, skal Gud ta fra ham hans del I livets tre og I den hellige byen som det skrevet om I denne boken. Han som vitner om dette sier, «Ja, jeg kommer snart. Amen. Kom, Herre Jesus. Herren Jesus nåde være med alle.» Slik lyder Herrens ord. Og da det jo spennende å vite det at Jesus sier at han skal komme snart. Og det snart 1950 år siden han sa det. Rundt om der så det, hvis det var I år 70. Jeg kommer snart. Og tenk på alle disse kristne da som har gått I grava, og så har de ikke sett det. Og Johannes, han kunne kanskje sitte der på Patmos og tenke det at ja, han kommer jo snart, så da blir det jo ikke noe fangenskap med på meg. Men han satt ut. Og Jesus, han sier jo ikke dette bare til Johannes, han sier jo til alle kommende slekter. Og vi vet at I Jesu ypperste prestelig bønn så sier Jesus det, jeg ber ikke bare for disse, men også for de som ved deres ord skal komme til tro på meg. Så han ber for de som da kommer etter de som da vittner for de neste generasjon. Så sånn sett, så dette for oss. Vi må ta eierskap til den teksten. Jesus kommer snart igjen. Og så det jo underlig når du leser denne teksten her, da, så står det, om du legger noe til, så skal Gud legge på han de plagene som det skrevet om I denne boken. Og jeg husker konfirmasjonsbibelen min, Det første du gjorde når du bladde da etter Johannes oppenbaring, over på neste side så stod det tillegg. Husker du det? Så det står at du skal ikke legge noen ting til, og så bladde du over, og så stod det tillegg. Og jeg husker jeg var så sur på det, når jeg var nyfrelst. Og så tenkte jeg at de tør å legge til noe. Det står jo tydelig her at ikke du skal legge noen ting til. Så jeg vet at det var andre da, det gjorde ikke jeg altså, men det var flere da på min alder og sånn, som reiv ut de siste sidene, fordi at det var vranglære, det skulle ikke legge noen ting til.
Og jeg synes jo det at nå har vi en studiebibel her, og her står det jo ordforklaringer og sånn i den, så den jo kjempefin. Og når du leser tillegget som da kommer, så det nyttig stoff, for det står jo blant annet om målenheter og forskjellige ting som kan, vi kan gjøre oss nytte av. Så jeg ikke så sur på det lenger nå. Det jeg ikke. Men det kunne jo kanskje kalt forklaringer eller noe sånt, og ikke akkurat tillegg, når det står at ikke du skal legge noen ting til. Så det nok en liten bomått der. Men da synes jeg faktisk det mer alvorlig det som skjer i Kina. For det at partisystemet i Kina, de ønsker å omskrive Bibelen til sin fordel. Det alvorlig. Og de ønsker at sanger og tekster skal ikke bare ha fokus på Gud og Jesus, men det skal opphøye det kinesiske system. Da begynner du å gå på ville veier. Og heldigvis så det så mange våkne kristne i Kina. Det så mange våkne kristne der som står imot dette presset her. Og vi kan snakke om vi har press i forhold til våre meninger, våre ytringer og tanker om ting. Men der har de jo hele maktapparatet mot seg. Og nå skal jeg lese noe fra Norge i dag, som ganske gammelt. Det fra 24. oktober 2018. Da står det om en som grunnlegger av organisasjonen China Aid. Han heter Bob Fu. Og her står det: China Aid, som overvåker forfølgelsen av kristne og menneskerettighetssituasjonen i Kina generelt, bekymret for utviklingen i landet. I en artikkel skriver han om hvordan kommunistpartiet i Kina vil omskrive Bibelen og kristne sanger slik at de omtaler og opphøyer kinesiske elementer. Det vil si kinesisk kultur og tradisjoner som konfusianismen. Kinas president har tidligere sagt at om kineserne ønsker å ha en religion, må de velge en kinesisk som taoisme eller konfusianisme. Det selvsagt også et mål for kommunistregimet å få kirkens støtte for sin politiske ideologi. Og da kan du tenke deg, hvis du får en bibel da, som forurenset, som direkte forurenset av da et kommunistpartis tanker. Så da det jo kjempeviktig at de vet at den Bibelen som de har på mange måter ren. For du kan jo tenke det at Bibelen, ja, den gammel og den skrevet om flere ganger og sånn, men mange av de siste bibeltekstene, de direkte oversatt fra grunnteksten. Så det ikke så stor forskjell og avvik, og du kan godt søke kunnskap gjennom, hvis du lærer det hebraisk eller andre sånn også, så kan du liksom få ganske bra innblikk i grunnteksten. Så det vil være en styrke for enhver kristen menighet i tida som kommer. Men i Kina så det da ledere som tar tydelig til motmæle, som modige kristenledere som sier tydelig fra at de kan ikke akseptere det som nå skjer. Og de 279 lederne da som skriver til kinesiske myndigheter, de skriver i et opprop som protesterer mot myndighetens voldelige aksjoner. Og her står det fra Norge da sin side. 20. september skrev Wall Watch Monitor: oppropet har sin bakgrunn i rivning av flere kirkebygg. Tenk det, riving av flere kirkebygg. Tenk hvis myndigheten bare kom her, nei, det skal ikke være noen kirke her i Engekjærdalen. Den skal vekk. Tenk hvor alvorlig det vil være. I den sentrale Henan-provinsen to tredjedeler av kirkene blitt stengt. To tredjedeler! Det mye. Og over 7000 kors ødelagt. Etter pålegg fra myndighetene, nye reguleringer for religiøs aktivitet ble vedtatt 1. februar, og etter det har presset mot kirkene økt til et nivå som ingen har sett siden kulturrevolusjonen. Dette inkluderer fjerning av kors fra kirkebygg, fjerning av kors og andre kristne symboler fra kristne hjem, tvang og trusler for å få kirker til å slutte seg til religiøse organisasjoner som styrt av myndighetene, tvang for å gå få kirker til å heise nasjonens flagg og synge sekulære sanger som lovpriser staten og det kommunistiske partiet. Barn fra kristne familier møter forbud mot å gå i kirken og få kristen undervisning. Kristne hindres fra å oppsøke de kirkene de ønsker, heter det i oppropet fra kirkelederne. Sitat slutt.
så er det jo da underlig at i Kina er det kristen vekst. I Kina er det kristen vekst. Det er forskning som viser det, at om noen få år, i 2025, så vil antageligvis det være flest kristne mennesker i Kina, og ingen andre land vil ha flere. Det er en professor som heter Feng Yang, nå sier jeg det sikkert feil, ved Purdue-universitetet i USA. Det sier jeg jo sikkert feil, men det som er, det er at han, denne forskeren her, han sier, etter mine beregninger vil Kina snart bli verdens største kristne land. Dette vil skje på under en generasjon, sier han til The Telegraph. Antallet kinesiske protestanter vil øke til hele 160 millioner fram mot 2025. Kina vil dermed passere USA, som i 2010 hadde 159 millioner protestanter, men som nå opplever en motsatt utvikling, altså at det blir færre og færre kristne i vestlige land. Hva er vår største utfordring, tror dere? Velstand. Det tror jeg også. Det var akkurat det ordet der som jeg kom på, at velstand hindrer oss i å søke en levende Gud, og vi trenger han også i vår velstand. Vi kan ikke tenke det at fordi at fedrene og mødrene har bedt, og vi har fått en velstand i vårt land som er uten sidestykke, blant oss alle, så skal vi vende Gud ryggen, han som ga oss dette. Og da må vi ha godhet mer enn en uke i året. Og det sier jeg ikke i protest til godhetsuka, for den skal vi ha i Stavanger også. Men vi må være så gode vi kan hele året for å vinne mennesker for Gud. En uke er ikke nok. Og det er min utfordring, at vi skal søke Gud 24-7. Og om de ikke klarer det alltid, og det blir vrient og vanskelig, og vi kjenner det på det at, ja vel, da vil han bære oss da. For han er her jo. Vi tror jo på han. Og det er spesielt at vi, når vi har velstand, så opplever vi frafall i kirkene. Og da lurer jeg, kan vi som er kirkegjengere, vi som tror på Jesus, kan vi være en motvekt til det frafallet? Kan vi tenke det at Jesus betyr noe for oss i dag? Kan vi tenke det at Jesus, han er den samme i går, i dag, den samme til evig tid? Kan vi tenke det at Jesus, han er her, og en dag så skal han hente oss hjem? Ikke så noe sånn skummelt. Jeg hørte en som sa det, at hun var så redd for Jesu gjenkomst, at hun trodde hun måtte henge fast i beinet til faren eller mora si, bare så hun var sikker på å være med. Og så på det som noe skummelt, men det skal jo ikke være det. Det blir sånn du blir vektløs. For meg som er tung må jo være kjempedeilig. Ja, du bare syger opp. Tenk hvor deilig det blir. Og så skal vi opp til Jesus der i himmelen, og han har gjort ferdig et rom til oss. For han gjør i stand et rom til oss. Ja, sant? Nei, kan vi klare å ha Gud som Gud og ingen andre? Og klarer vi å lengte etter at Guds vilje skal skje på jorden som i himmelen? Og klarer vi å tro på de eldgamle profetiene som sier at Jesus kommer igjen? Det tenker jeg vi må lære oss å gjøre. Tro på profetiene som enda ikke er oppfylt. Vi leste i Johannes' åpenbaring, vers 22-20. Han som vitner om dette sier, ja, jeg kommer snart. Amen. Kom, Herre Jesus. Jesus nåde være med alle. Det er så lenge siden at dette skjedde, at vi kan tenke det at det skjer sikkert ikke i vår tid. Men nå er det jo bare noen dager siden Kristi himmelfartsdag. Og der får vi også en profeti på dette at Jesus kommer igjen. Og i Apostlenes gjerninger kapittel 1, vers 6-11, så står det, mens de var sammen, alle sammen da, sånn som vi er her nå, sammen med Jesus, spurte de ham, Herre, er tiden nå kommet da du vil gjenreise riket for Israel? Han svarte, det er ikke dere gitt å kjenne tider og stunder som far har fastsatt av sin egen makt. Men dere skal få kraft når den hellige ånd kommer over dere, og dere skal være mine vitner i Jerusalem og hele Judea, i Samaria og helt til jordens ende.
Da han hadde sagt dette, ble han løftet opp mens de så på, og en sky tok han bort for øynene deres, som de nå stirret mot himlen mens han dro bort, sto med to menn i hvite klær foran dem og sa, «Galileere, hvorfor står dere og ser mot himlen? Denne Jesus som har tatt bort fra dere opp til himlen, han skal komme igjen på samme måte som dere har sett han fare opp til himlen.» Her er det noen punkter som jeg bare vil si rask. For det første så vet vi ikke når han kommer. Det får vi veldig tydelig svar på i denne teksten. Jesus sier, det er ikke dere gitt å kjenne tider og stunder som far har fastsatt av sin egen makt. Så hvis du hører en dato og blir oppfordret til å selge alt du eier, så er det stor fare for at du har kommet med i en sekt. Så hvis det kommer en dato her på Jesu gjenkomst, så må du begynne å ringe noen varsellamper, for det har skjedd før. Og så sitter de der, og så går den datoen ut, og så blir runden i midnatt, og så er det liksom, sitter du der med ingenting. Da har du ikke lest Bibelen, for her står at ingen skal vite det. Så da må du følge med. Men det kan komme noe som helst allikevel. Men vi skal leve livet vårt på god måte allikevel, så ikke være likegyldig og sånn overfor andre og tenke at han kommer i morgen, og være sånn naiv og bare selge alt. Nei, vi skal være gode forvaltere på det vi forvalter. Og så, punkt 2, her sier det av disse som står igjen. Galileere, hvorfor står dere og ser mot himlen? Denne Jesus som ble tatt opp fra dere, opp til himlen, han skal komme igjen på samme måte som dere har sett ham fare opp til himlen. Ja vel, da har vi plutselig fått en profeti. Han for opp, og så skal han komme ned på samme måte. Og hvis det er på samme måte, så er det jo antageligvis på Oljeberget det kommer til å skje. Og det kommer til å være sånn at dere skal se han komme igjen. Og når du har sånn en global religion nå, eller kristen tro, jeg vil ikke si at kristen tro er en religion, for det er jo troen på en levende person. Altså, nå nikker jeg her, ja. Og da tenker jeg at da må vi tenke det at hvordan skal det skje? Og faktisk så har det ikke vært muligheter før de siste 20-30 årene, med nyhetsbilder og sånn. Nyhetene kommer sånn. Sånn kommer nyhetene. Og det går så raskt at vi ikke kan vite, vi kan få rede på i morgen eller i kveld det som skjer i et andre del av landet eller verden i dag. Men denne profetien er gammel. Men nå skal dere høre en gammel profeti som de som trodde på at Jesus eller Messias skulle komme. Hvor gammel var den profetien? I 1. Mosebok, kapittel 49, vers 10, så står det, «Septeret skal ikke vike fra Juda eller herskestav fra hans føtter til han som eier den. Han kommer, han som folkene skal lyde.» Jeg leser det en gang til. «Septeret skal ikke vike fra Juda eller herskestav fra hans føtter til han som eier den kommer. Han som folkene skal lyde.» Dette er skrevet, det står i 1. Mosebok, og det er antageligvis skrevet da 1600 år før det ble realisert. Fordi at Moses, han levde 1200 år før Jesus, og det her, det er skrevet mens Jakob da var i Egypt, altså 400 år før det igjen. Så derfor kan du tenke deg at denne profetien her, den er omtrent 1600 år gammel, når en mann som heter Simon i tempelet trodde på den profetien. Han trodde på denne profetien. Denne gamle mannen som heter Simon, han er mitt forbilde i dag. Fordi at han hadde ikke noen lett oppgave av han. Han forholdt seg til en eldgammel profeti, og profetier som var eldre enn det også, når han ventet på Messias. Vi pleier å lese om Simon i tempelet rundt juletiden, men nå er det jo snart juli, så da kan han sikkert ta og lese det nå. Men i Lukas kapittel 2, vers 25-32, så står det, «I Jerusalem bodde det en mann som heter Simon. Han var rettskaffen og gudfryktig og ventet på Israels trøst. Den hellige ånd var over han, og ånden hadde latt ham få vite at han skulle ikke se døden før han hadde sett Herrens salvede. Nå kom han til tempelet, ledet av ånden, og da Jesus' foreldre kom med barnet for å gjøre med ham som skikken var etter loven, tok Simon barnet opp i armene sine og lovpriste Gud og sa,
Tenk da, sett deg inn I situasjonen. Her det en mann som kanskje ja, nå kanskje tråkket litt I salaten da, men la oss si at han 70 år da, en gammel mann, eller la oss si at han 80, la oss si at han 90 da. Da kan vi si at han gammel. Han 90 år gammel, sier vi. Da han gammel. 70-80-åringer ikke gamle da, det jo nye 40- og 50-tallet. Men her har han da, fra han var liten gutt, han gikk og lærte om profetiene, han vokste opp, fikk kanskje familie, barn akkurat som oss, bygde hus, hadde sine trivielle ting og sånn. Og så vokser han da opp, og så klarer han å opprettholde forventningene til denne profetien gjennom hele livet, at han skal se Messias. Tenk det! Simon I tempelet. Og så sier Simon I vers 29, «Herre, nå lar du din tjener fare herfra I fred, slik som du har lovet. For mine øyne har sett din frelse, som du har gjort I stand like for ansiktet på alle folk. Et lys til åpenbaring for hedningene og ditt folk Israel til ære.» Fantastisk! Tenk hvor fantastisk! Han klarte å ha forventninger helt til dagen han fikk holde Jesus I armene sine. Nå lar du din tjener fare herfra I fred. Vi har mange løfter. Vi skal ikke bli til skamme, vi som tror på ham. Vi skal leve om vi enn dør. Vi kan ha liv og overflod av liv. Og selv om vi går I dødsskyggens dal, så skal vi klare det også. For Jesus skal gå sammen med oss. Dere husker kanskje historien om fotsporene I sanden, da denne mannen hadde en drøm. Og så sier han det til Gud at livet mitt har vært vanskelig. Det har vært store utfordringer. Og så ser jeg på sanden, så det to fottrinn som går I sanden her. Og så ser jeg at noen ganger så det bare ett par fottrinn I sanden. Og så sier denne mannen til Jesus da, jeg ser at når livet mitt var vanskelig, da var det bare ett par fottrinn I sanden. Hvorfor forlot du meg når livet var på det vanskeligste? Så sier Jesus, mitt kjære og dyrebare barn, jeg vil aldri forlate deg. De gangene da livet vanskeligst og utfordringene størst, og du bare kan se ett par fottrinn I sanden, det var da jeg bar deg I armene mine. Og vi må stole på at Jesus går med oss hele veien. Hele veien har han lovet være med. Hele veien. Og jeg ikke kristen fordi at jeg har mangel på å gjøre noe. Det går fint an å fylle hele livet ditt med ting og tang. Men jeg kristen for at jeg tror på dette. Og det en gave fra Gud at vi kan få lov til å tro. Nå det så mye tekniske hjelpemidler at hvis Jesus kom I dag på Oljeberget, så vil vi vite det om få timer. Så raskt går det. Jeg husker når World Trade Center sang I datt I USA, da tog jeg Oslo og bygde på et hus, så var det på nyhetene, og så kommer snekkerkameraten min, og så sier han, har du hørt hva som har skjedd? I dag morges så fløy de inn fly I New York I World Trade Center, og det gikk bare noen timer, så visste vi om det. Og 4. august 2020 så var det samme stund nesten, så var det på nyheten at det var en bombe som gikk av, eller havnelagret I Beirut eksploderte. Så de kom det sånn. Og når militærjuntaen I Burma overtok, nå 1. februar I år, så fikk jeg høre det gjennom en venn, en burmesisk venn, på Facebook før jeg hørte det på nyhetene. Så fort går informasjonsflyten, og vi vil kunne vite det veldig, veldig raskt når Jesus kommer igjen. Og vi har løfter på at Jesus kommer igjen, som Jesus sier selv. Og nå skal jeg lese noen tekster som handler om Jesu gjenkomst. Johannes åpenbaring kapittel 16, vers 15. «Se, jeg kommer som en tyv.
Salig den som våker og tar vare på sine klær, så han ikke må gå naken og vise sin skam. 2. Peters brev 3:10. Men Herrens dag skal komme som en tyv, da skal himmelen få gå med et rungende drønn, elementene skal komme i brann og bli fortært, og jorden og alle gjerninger som gjort på jorden skal komme fram i lyset. Lukas 17:31-36. Når den dagen kommer, må den som oppe på taket og har sakene sine inne i huset ikke gå ned og hente dem, og den som ute på markene må ikke vende hjem igjen. Tenk på Lots kone. Den som prøver å sikre sitt liv skal miste det. Men den som mister det skal vinne det. Jeg sier dere, den natten skal det ligge to i samme seng. Den ene blir tatt med, den andre blir igjen. To kvinner skal male på samme kvern. Den ene blir tatt med, den andre blir igjen. To menn skal være ute på marken. Den ene blir tatt med, den andre blir igjen. Og takk og lov at vi alle sammen har samme mulighet. Det jo ikke sånn at her det forskjell på jøde eller greker. Nei, frelsen for alle. Frelsen for jøder og grekere, for kinesere, europæere, afrikanere, amerikanere, indianere, eskimoer og samer. Halleluja! Jesus, han verdens frelse, han. Han ikke frelse for noen få. Alle som tok imot ham, ga han rett til å bli Guds barn. De som tror på hans navn. Vi har bil, båt, hus og hytte, noen stykker. Jeg har ikke hytte da, men jeg har båt og det andre. Og så tenker jeg, vi forvalter jo det. Men hva med sjelen vår? Hva med det aller, aller viktigste? Livet med Jesus. Livet med Gud, han som elsker oss. Han som har betalt en så høy pris som han har. Så tenk på det i morgen når du ser det norske flagget. Når du ser det røde, ikke tenk på nasjonalisme, da tenk på Jesus. Tenk på Jesus. Når du ser det hvite, tenk på den hellige ånd, og at du fri i Jesu navn. Født på ny, ren og rettferdig, himmelen verdig. Når du ser på korset, så tenk på Jesus igjen, og så tenker du på det at det alle er muligheter for alle mennesker alltid. Hver dag en ny dag, en skinnende mulighet. Vi har muligheter til å leve livet med ham. Og la oss ha forventninger til denne 950 år gamle profetien, da Jesus sier, jeg kommer snart. Jeg kommer snart. Når jeg stod og satt der nede i stad, og så kikket opp her, så tenkte jeg, ja, denne talestolen her, den kommer fra Tvedestrand. Den var en del av menigheten der. Og når jeg kommer inn i gangen der, så ser dere det fine smijerns kunsten da. Der en bøyer seg ned og hjelper den sårede. Kanskje det var Martin Samaritan, det vet vel du, Oddvar. Men jeg skal ikke profetere noe i dag. Men jeg skal si, vi kan jo drømme da. La oss tenke det at Arne Baptistmet igjen planter en menighet i Tvedestrand. Og så kanskje da på innflytningsdagen så tar de med denne talestolen og det inn. Og så tenker han det at Guds rike skal ha vekst. La oss ikke kalle det en profeti. La oss tenke at det er en drøm. La oss tenke det at det skal komme mye godt ut fra Arendal Baptistmenighet. At det er muligheter for alle dere som tilhører her å være med og bygge Guds rike. Akkurat som de før oss har gjort. Thaddeus og Bartholomeus og Philip og Filemon og alle mann, så kan dere være med og bygge Guds rike også i dag. Ja, Jesus, jeg takker deg, Herre, for at du har en plan, Herre, med våre liv. Jeg ber deg, Jesus, om at du hjelper oss til å se det, at den planen, Herre, den vil vi gjerne høre, Jesus. Og så vil vi gjerne tro på løftene og minne hverandre på det, at du er Messias, du er den levende Guds sønn, og du har fredstanker for oss, ikke tanker til ulykke. Og du vil at vi skal være med og bygge ditt rike, sånn som vi lærte på søndagsskolen. Bygge ditt rike. Jesus, takk for at du holder din hånd over oss, og at du holder din hånd over denne menigheten, for Svein Arild Herre og Elin Herre, og for lederskap. Jeg ber deg, Jesus, om vekst og framgang, Herre, for Arendal Baptistmenighet.
og byens evangeliske menigheter. Amen.